Hallo alle sammen, mitt navn Martin, og i dag så har vi da første episoden av en helt spesiell serie, som jeg da gjør med fem andre FIFA-youtubere. Så det kommer til å bli dritkult, og i dag så har vi da med oss Snik Norway. Vil du si hallo? Hallo, hallo. Ja. Det vil jeg. Hei, hei. Jeg hadde sagt det. Og i dag, det som skjer da, er at vi skal ha et ligasystem på det på en måte, så alle skal spille mot alle. Hvis dere lurer på hvem de andre er, så legger jeg til linken deres i beskrivelsen. Men greia er det at vi spiller footdraft, og motstanderen velger alt. Altså, den får ikke da se spillerne, men sier da tall 1-5, og det gjelder også da på formasjoner, kapteiner, innbytter, benk, og men vi har da ett frikort eller wildcard da, som vi får lov til å bruke. Så ja, og det som er da, er det at i denne videoen så får dere da se min draft og min kamp eller kamper, kommer an på hvor langt jeg kommer. Og så kjører vi da en oppsummering på slutten. Men for å få med dere hvordan da Erlend gjør det, så må dere da gå over på hans kanal og sjekke ut hans video for å se hans draft og hans kamper. Ja, det går vel greit. Men da starter vi her. Hvilken formasjon? 1-5. Ok, jeg går for 1. 1. Er du helt sikker på det? Jeg er 100% sikker på 1. Ja, ok. 3-4-2-1. Altså, det er ikke det verste. Det er nydelig. Det er ikke det verste. Dette her er noen gode kapteiner jeg har med. Ja, men det er liksom, det er tre stykker da. Nei, vet du hva, jeg lar den gå til deg, jeg. Lar du den gå til meg? Ja. Jeg lar den gå til deg. Ok, da går jeg for nummer 4. Tusen takk. Fuck. Ok. Hulk, Ibra, Bellarabi, og vil du da vite hvem nummer 4 er? Nei, sikkert Messi. Nei, men da er han selveste Ronaldo, og det er lilla Ronaldo også, så... Nei! Nei, men tusen takk. Nei! Tusen takk. Å, nå ble jeg... Jeg vil ikke si bare hyggelig, ass. Ok. Spiss. Hallo. Nei, vet du hva? Kjør på. 1. 1. Record breaker Vardy. Oh my god. Men det var også inf... Det var ikke han jeg valgte. Jo. 3. Berardi. Da har vi fortsatt ikke noen linker, altså. Men, ok. Høyre mitt. Ok, Vær så snill. 2. Ok, det er den eneste som ikke er inform, og det er Mata. Men, ja. Second inform Mares var der, og da hadde jeg fått den linken med Vardy. Med Vardy, fy. Boateng, jeg må huske å bruke frikortet mitt, nå bare lar jeg deg ta helt. Hvorfor brukte jeg ikke den på Mares? Nei, hvorfor det, ass? Ja, vi spiller med sånn wildcard, vi. Ok, ja, venstre midtstopper. 1. Kors Elny, ja, det er bra. Det er ikke lov. Bra spiller, linke med Mata. Victor Valdes, will do. Ok, da starter vi på benken her. Neste keeper. 1. Ja, ok, ja, jo, vet du hva? Det funker dritbra. Joris, han får da en link med Kors Elny. Ja, det funker fel. Fuck. Nå... Kjør videre. Ja. Hvem er neste? Hæ? Hva faen skal jeg si? Ja. Hvis ikke jeg var satt der og ventet. Ta nummer 4, du. Lars Bendy. Lars, Skal du snart bruke wildcard, eller venter du? Nei, det er fortsatt noen bedre spillere jeg venter på her, altså. Men, jeg kan vise til kamera, da. Jeg vil enten ha nummer, eller nummer
Mats nå. Ok. Vær snill. Ok, det er noe, ja. Ok, du vil ha nummer 1, du. Ja, det er ikke så ille. Et nytt, et nytt lilla kort til samlingen min. Vær så still. Halleron. Nå, åh, oh. Det her er godt for det der kortet ditt nå. Ja. Snart. Siden, altså, det er ikke at han gir meg så mye kjemi, men det er... Jo, jeg tar sekken din for Neymar, jeg. Jeg tror jeg gjør det. Vidal er der også, men jeg tror jeg tar Neymar. Ok, oh. 5. Ja, ok. Ok, Marco Reus. Inform. Som du da valgte. Da, jeg vil egentlig si at jeg er veldig fornøyd med laget mitt. 79 kjemi, det er ikke så dårlig. Eller hva? Det er faktisk veldig bra. Ja, det er veldig bra. Så tusen takk, Erl. Du har vært veldig snill mot meg, synes jeg. Bare hyggelig. Nå går vi da inn i første draftkamp, eller første runde da, med hver våre lag, og søker et motstander. Og... det har jo vært litt variert flaks da, på en måte. Så, og det har vært veldig morsomt å gjøre dette. Så dere må sjekke ut Erlend sin video. Så dere får se laget hans og kampene hans. Men da har vi funnet en motstander. Så da kjører vi i gang. Nei! Aguero, potensial, 100 kjemi. Han har en legende. Ja, han her også. Shit! Åh, han har Javi Martinez på høyrebekken da. Men han har Inform og Bomeyang Royce. Han har også legende Effenberg. Jo, en ting jeg også kanskje burde forklare da. Måten dette fungerer på er det at den av oss to som kommer lengst da, den får 3 poeng. Den som kommer, eller ryker ut først, får 0 poeng. Og hvis vi kommer like langt, så blir det da 1 poeng hver. Yep, that's true. Du, lykke til. Lykke til du også. Jo, tusen takk. Det er ikke noe lykke til på det. Fy faen, jeg får nesten igjen. Han pauser. Og så pauser han igjen? Men han må ta det... Ja, ok, der tok han... Han følger ikke med. Han følger ikke med? Over til Vardy. Åh, kom igjen! Der! Nei! Der! Ja! 1-0! Nei! 1-0! Han spiller ikke! Det hadde ikke vært jæklig viktig om vi hadde møtt hverandre i fotball. Kom igjen! Nei! Nei! Er det mulig? Altså! Please da, gutta! Ah, der er det 1-1. Jeg blir så glad. Åh! Kom igjen! Ronaldo! Nei. Ja! Straffe! Yes! Nei! Ah, er det mulig? Altså, Han har Javi Martinez på høyrebekken mot Ronaldo. Så det er... Det er jo sweet. Ja. Det er pace det. Åh, ned til høyre. Kom igjen da. Nei! Jo, nei! Jeg bomba han på straffen, og så tok han returen. Åh, jeg slapp inn. Til 2-0. Åh, er det mulig? Jeg håper du taper, altså. Du må tape. Der! Korsiel! Ja da! 2-1! Yes! Yes, jeg leder! Ja, det var corner, han sto helt alene, han fikk dempen og ta 3 touch før han skjøt. Og så klinte han til i nettaket. Ronaldo! Åh! Der! Hæ? Nei, og så ble det... Hæ? Offside? 2-1. Har du sett på 2-1? Nei vel. På lenge. Oh my god. Den er fin. Åh, 3-1. Nå er det ferdig her. Nå må bare... Nei! Vent da, han pauser nå. Han rage quitta. Oh my god. I'm done. Jeg har ikke så mange ganger også, så du får holde ut. Da er vi i gang, og vi skal da spille kamp nummer 2. Som dere sikkert skjønner nå, så vant da Snick Norway Erlend sin kamp. Og det ble jevnt, så sjekk ut den kampen.
Men ja, ha på nye klær, fordi det er en ny dag, fordi at vi ikke rakk å ta opp denne kampen her i går. Men da kjører vi i gang. Er du klar? Vi kjører i gang, let's go! Ja, ja, ok. Søker etter matchen opp. Laget hans, oi! Nei, eller, vet du hva, det er ikke... Han har Hero Ronaldo. Han har en del informs, men det er liksom inform Ginter. Han har Gaia som midtstopper. Jeg skårte ett mål på da. Men, Det er noe. Ja. Vardy! Åh! Oh! Nei. Han har Messi. Helt horribelt. 1-0. Bra! Ja. Åh, faen, ass. Han er fryktelig... Åh, så skårer han på frispark. Yes! Da er vi like langt, gutta. Kom igjen, gutta. Neymar, nei! Åh, Joris! Loris! Åh, Hugo! Du må jo ha med keeperen for å overleve, du. Hugo... Nei, ikke miste han der. Åh, nå er det fire mot. Hvorfor blås? Ah, ok, jeg bomma da, men... Åh, han fikk rødt kort. Åh, oh, snap! Med Gaia. Kom igjen, Ronaldo. Åh! Nei! Åh! For et frispassmål! Hæ? For et frispassmål! Ronaldo bare... Ikke sant, han lønner opp null, sånn at... Ja! Oi! Åh, fy fader, ass! En deilig mål! Åh, Michael, jeg digger deg! Ja, Willems! Kom igjen, Ronaldo! Chip! Lett trent. Willems, full kontroll. Trent. Han kan ikke... Nei. Men jeg er ferdig nå, jeg. Han ragequitta. Faen igjen. Faen, man. Det er andre ragequit på rad. Er det mulig? Begge to har vunnet. Begge siden to første kamper. Så det er bra. Jeg synes det er ordentlig bra til, med tanke på at vi har ikke fått lov til å velge draften vår selv, liksom. Nå ryker Sneaky snart. Oi, shit! Ok, han har 86 kjemi, men han har Hero Ronaldo på venstrevingen. Han har Inform Royce på topp, og så har han Robben på høyrevingen. Nei, Ramirez. Frispark, dommer. Åh, det er en jævla bugger, man kan ikke bytte i midten av formasjonen. Jeg ligger under 1-0. Yes. Jo. Det er riktig. Det er bra det. Ikke sant, jeg er calm sin... Dette går veien. Ikke sant? Åh. Jeg skal ha det. Der! Neymar! Ja da, 1-1! Åh, Neymar! Ja, 2-1! Jeg leder 2-1. Neymar! Ja, unnskyld da! Men 2-1. Ei! Nei, dommer. Ok. Er han ok? 3-1. JB Vardy. No Vardy, no party. Så hyggelig da. Jeg legger på til 4-1. Da snakker vi tredje rage quit på rad, da. Ok, da kommer jeg til semifinalen. Og vi måtte nå stoppe, fordi det ble tap på deg. Hold kjeft. Dessverre. Så det vil si da at jeg stikker av med alle tre poengene i denne runden. Det har jo vært gøy. Det har vært gøy, men... Samtidig, litt kjipt å tape liksom etter to kamper, eller tre kamper, når du har gjort en lagt tid en så god innsats. Det var... Det blir noen spennende kamper å se på, så bare sjekk ut videoen hans, og abonner på kanalen hans, og så kan dere også sjekke ut de andre som er med, hvis dere ikke allerede har gjort det. Yep. Så, ja, takker vi for oss, ikke sant? Yeah, ja da! Så snakkes vi i neste video. Så, peace. Ha det bra. Hey.
Ha det bra!